I skyggen av FNs velfylte Hercules-fly også småflyselskapene stasjonert I Lokkisjåkjo. The UN in this area, especially under Operation Lifeline Sudan, are dupes of Khartoum. Khartoum tells them where they can go, tells them when they can go. OLS is just a puppet party. Det ytterst få hjelpeorganisasjoner som tør å trosse regjeringen ved å fly mat og utstyr inn til de forbudte områdene. So we go in with the permission of the Nubians, but we never have the permission of the government of Khartoum. The government of Khartoum has mortared us, has attempted to bomb us, has shelled us. Of course, all the pilots are scared, so they want to land and to leave within half an hour. But they are earning a lot of money by flying food and people up and down. So as a result, it happens that a flight is ready, for example, for the Nuba Mountains, and then the people have to offload it again because the pilot will suddenly inform them that they will go to Baal Ghazal or Apennal or wherever. Vi får være med Nuba-folkets hjelpeorganisasjon og den nederlandske organisasjonen NOVIB. Denne nederlandske organisasjonen har de siste tre årene betalt all flytransport inn til Nuba. Rett før landing blir vi likevel truffet. Det ene dekket rives I filler, flyet skjener sidelengs og vi lander på ett hjul. Flyverne ber oss skru av kamera. De vet at en nærliggende garnison kan treffe flyet også på flyplassen. Det haster å få skiftet dekk og losse utstyret. Og så skjer det alle frykter. Vi må løpe over flyplassen for å komme oss I sikkerhet opp I fjellene. Flyet må ta av uten passasjerer, og en rekke hardt sårede soldater som skulle vært med må bli igjen. Nuba igjen uten forbindelse.